God dag. Godt at være sammen vidt dere. Og evne som jeg skal si om hese løtene om himmelen. Men åren så skulle vi be sammen. Fæger, vi kommer fram for det i Jesu navn. Takk deg for at vi kunne være sammen her i dag og takk deg for årtøtt. Og jeg ber etter at dette som vi skulle ta seg en løte om himmelen og feire, at det må være til sikning og til oppbygging og til frelse. Og i Jesus navn. Amen. Jeg skal begynne å lese et brot ur åpenbæringene, og det er fra kapitel 5, vers 9-20. Og så gjerne er det kapitel 6, vers 9-12. Og kapitel 21, vers 1-6 og 23. Åpenbærings kapitel 5, vers 9. De sungu nudjan sang og satte verder erst to, altså Jesus, at hekka bakrotlene og lete opp innsikli hennara. Tog to var stripen og kjøpte vi blåu tøyne gode mennesken av öllun atton, tungumalon, falkon og falkasløvun, og gjørde til kongarøyke og prestar fyrir gode okkara. De skulle være kongar av jøren. Sujan fikk jeg sutja stårans skæra som ikke kunne telja, og av öllun atton falkon og tungumalen. De stod fyrir haseten og lampen, kladd og sujar kvita kyrstlar vi palmagreinen i hånden. De røpte vi herra rødt og søtte, frelsan høyre god til okkara til, som i haseten sitter og lampen. Atler enklane stod rundt om hasete, og hinner eldste, og hinner fyra verunar. Og tar fotle og andle syne nyer fyrir haseten, tilbå god, og søtte, Amen. Signingen, dården, vustomren, tøtjen, heieren, måtteren, og kraften høyre god til okkara til, og i alder og atlar av. Så er det åpenbæringen kapittel 21, vers 1, fra vers 1-6. Nå sa jeg nudjan himmel og nudja jør, tog hin fyrre himmelen og hin fyrre jøren var færen bort, og havet var ikke langt. Jeg sa hin heilige sted, et nudja Jerusalem, kom han ned av himle fra gode, til Jordan som brover, og jeg prutt for brukkommet søgn. Og jeg hørte rødt fra hasetnen, hun sier, Hikk, bostaver gods tja mennesken. Han skal byggva seg taimon. De skulle være folk hansara, og god sjálfur skal være tja taimon, og være god tarra. Han skal torska kvart tar av egen tarra. Deien skal ikkje være langer, og kvart sorg, skrudj etla pyna, skal være langer, tog hit fyrra færre. Han som jo har sett noen sier hikk, jeg gjør alt nytt. Og han sier ved meg skriva, tog hese år det troverd og sånn. Han sier ved meg, det gjørst. Jeg alfa og omega, opphavet og enden. Jeg skal gjøre henne tyst av drekka, for ikke av kjelde lufsvattensins. Vers 23. Stenon tørvar ikkje sol etla mana, at lysa seg. Tog dår gods lyser han opp, og lampe ljós hansar. Ta jeg var smadronker,
Ta sier mamma min en dag for meg at jeg åtte henne syster i himmelen. Hon var 2 år eldre enn jeg, og hon var døyfødt. Da fikk jeg akkurat som en AHA for himmelen. Så nå visste jeg åtte henne syster her, og skulle kjøtt et eller annet for suttjen atter. Da man tåsar vi imenske mennesker, så er det nek som halta at alt det som blir sagt om himmelen til er bare sånne hoksjoner. Det er tryggva slett ikke at himmelen er en verilig stav. Og så er det andre som halta at himmelen er et godt sted, som vi kunne ikke åkken til ta i vidt. Her var det ringt. Man kunne ikke sagt til akkurat som en flytjan fra verileggene. At det er det akkurat som helder til at det er godt om man tar man misser omkring av sine kære at huksa såleis om det at det er i himmelen og at vi skulle sutja det etter. Men om vi ikke får noe verre til å vite om himmelen, så må vi fære til årgods og få vite hva er verileg og hva er ikke verileg. Hva er himmelen? Himmelen er staveren her god bor. Og i 5. Mosebok kapittel 26 og vers 15. Her leser vi om at Moses, han byr til god, og han sier, «Hikk nu nyer ur heilige bostad i tøynon himmelen». Og i 4. Kongabok kapittel 8 og vers 30, her leser vi om Salomon, og Salomon som var han visaste til kongeren som nærgrant i hever livet. Og han byr såleis, Salomon byr seg to, altså god skal høyra henne, altså bønna, her du bort og i himmelen. Og så leser vi om Abraham i kapittel 1. Mosebok kapittel 14 og vers 22. Og han sier såleis, til Herran god hin haksta, som eier himmel og jør. Og i Nehemias kapittel 2 og vers 4 leser vi, ta ber Nehemias til god himmelsins. Og ta vi hitju i Daniel, ta sutja vi, ta i Nebukadnesar byr til god, da sier han, nu pryser jeg Nebukadnesar, konge himmelsins. Og vi sier at Jesus, han viser akkurat eisne av hentan verleikan om himmelen, da han sier i Matteus kapittel 6 og vers 9, «Fægir okkara, tu som erst i himmelen». Så god er han som eier himmelen. Men Bibelen, hon nevner eisen himmelen vi flere imenskene heitum. Hon nevner himmelen som fægir huset. Det leser vi til Johannes kapittel 14, vers 2. Da Jesus sier, og i huset fægirsmunds er en nekver bosteg. Og himmelen er eisen staveren her Jesus bor, for Petrus brev, kapittel 3, vers 21-22. Jesus Kristus, som er færen opp til himmels, og er vi høyre hånd Guds. Himmelen er her hin livande god, og frelsaren bor.
Og i Hebreerbrevnen, kapitel 12 og vers 22-23, her leser vi så leis. Nei, tid kommet til Sions fjall, og til sted hins livande gods, til hitt himmelska Jerusalem, og til hine mange tusen av englun, til hatujar skæra, og sankom hina frumborna, som uppskriva i himlen, til domaran som god aldra, og til andar hina ratthuse, og i fullkommen vår. Ta vi lese i åpenberingen kapitel 21. Her så jeg det eisne støtten av himmelen og hvordan han innrettet av. Her er nevnt bare langt og breit og hatt. Og her leser vi om at gøtene jo regnen godle. Og murene og porstrene jo gymsteinen. Men det er ikke å komme nærmere inn i det. Men jeg bare lukker nevne det. Og om dette som jeg har nevnt, om himmelen ikke rører ditt hjerte, heter det at du vågner og tror etter når jeg kommer her, så er det å stikke av og omhugsa dine støv. Om du tror til Jesus som din frelsere. Du som kjenner Herren Jesus som din personlige frelsere og elskar han, eller vi som kjenner Jesus som akkurat frelsere og elskar han, vi eier ha et innskje i akkurat hjert. Hetta at du ikke fylgjast vi honom luka heim utan himmelska steg. Jeg møter nekko mennesker som slett ikke vilja høyra nekko om Jesus eller om krossen. Her Jesus døye for synderheimsins. Det er beinleis i måter krossen. Det hugsa einast om det skjønnelige og vi kunne si at det verslige. Og Filippebraun kapittel 3 vers 18-20 her leser vi såleis til av mange liva jeg har sagt til til mengan og jeg sier det atter nå og vi tar hon som fudgendar kross Kristusar enda tar underganger bokeren goder tarra de seta heier sun i skamsyna og de tro etter tog som a gjør nir. Tog for jeg sier av det som ikke tror til Jesus. Høyr, Jesus benkar til en hjärsta til. Han sier i åpenberingsne 3:20 Hikk, jeg stande for dåren under benk. Høyr anker rødt moina. Og leder opp dittnar skal jeg fære inn til hans herra. Og halda kvöld målte vi honom, og han vi mer. Så har vi hugsa om det her. Hvordan ber det til? Ja, det er sånne mennesker som tryggver at okkurs liv etter deg. Sjalt om det ikke vi kan si, religiøs, etla hugsa særlig nek om livsins spurningar. Til tog god hefur lagt i okkon fra skapanene ja neka meira enn best hetta foltar liv.
Og Bibelen, hon sverar så klart til som spurningen i Predikaren kapittel 3 vers 11. Her leser vi det heter alt hever han, god, gjørst vekkurst av tøysyn. Ja, avvinna hever han lagt i hjärsta tarra. Altså hjärsta menneske. Og vi menneske, vi røyna av nokta hendan sannleika. At avin lagt i okkara hjärsta. Men Guds rødd minner okkur. Og hetta djupt inn i ui okkur. At avunleik ein veruleik. Vi leser Rombraun kapittel 1 og vers 19 til 20. Tæ som vitast kan god ligger heime jo opp. God hefur gjørst heimen til åpenbært. Og skjønnliga vera hansara, bægi avja kraft og goddomleidja hansara, sast fra skapan heimsins. Det skilst av verskon hansara, de hava til ånga avsaka. Og grunn til fyrir, at vi hava hesa innare samføring, at degin ikkje enden, og at himmelen ein verlig staver. Det kommer av tog at vi alle mennesker skapt og mynd Guds. Vi har en sal, anda, og i okkur. Akkurat av samme hatt som skapar i okkur. Men til synd, som vi har øyelagt samfunnet, vi skapar okkar. Og i lagt samfunnet vi skapar han god. Men vi har framvis en odeilig sal og jokk. Og Bibelen lærer okkar etter at god lever i avr. Det vil si at vi som skapt og i hans mynd, at vi lever i avr. Vi får alltid at være til. Isaiah sier i kapittel 26, vers 15, Tui så sier hin høye, han, som sitter så høgt, han, som i allar æver sitter i hasete, og hvers navn heilaur, og hattene og heilaun stegi byggve, og til honom som sunter såraver og nyrbøkter, og i andanon, til atra løyga anda tarra, og i nyrbøkt og gjera livande hjärsta hina sunter såraver. Og predikaren sier i kapittel 3 og vers 1-2, alt hever stund søyna, og hver fyrirtøka under himmelen hever tøy søyna. At vera fødder hever tøy søyna, og at dodja hever tøy søyna. Bøn mun at du som renner undan Guds rød, som minner til å avunleikan, stekka av. Les sjálfur i Bibelen. Her kan du lesa om Jesus Kristus, som deir av krossen fyrir tøyna synder. Trygg av han. Og du fortsetter av et liv og plass heima i himmelen. Jesus reis oppatter fra deg. Men hever oppreisen Jesus her nega vi himmelen å gjøre? Ja, det gjør onka mening om vi best tryggva at himmelen til.
og ikke trygg oppa oppreist Jesus. Han som har skapt himmelen og har gjort okkur en vei inn i himmelen. Og det nek mennesker som ikke har så torført vi at tryggva at himmelen til. Du onker har fortalt dem om henda glæslige stegi himmelen. Men det tryggva ikke. Det tryggva ikke av Jesus og oppreisen hansara. At Jesus reist opp fra deion, og at han i det han lever heima og i himmelen. Og reis Jesus ikke opp, så reiser vi heller ikke opp som tryggva av han. Guds år, Bibelen til akkurat velæring. Hun lærer oss at Jesus reiser opp atter fra dem deg, og han i det heim i himmelen. Og han gjør oss et plass til reier. Da Jesus møtte Nikodemus, som vi leser i kapittel 3 i Johannes, da sier han vi han, da jeg der prater sammen, trygg var tid ikke ta i tale, vi tykker om det, og vi har gjørende til, hvordan skulle tid ta trygg var, om jeg taler vi tykker om mitt himmelska. Og ta åndjefæren opp til himmels utan han, som stiger nyer av himmelen, menneskesåneren som i himmelen. Men hvor oppreist Jesus har så tøtninger mykje? Oppreisten prekvar ikke bare at Jesus var sånner Guds, og at et liv etter deian. Og han prekvar eisen at Jesus har vunnet sier iver deian. Rombrau kapittel 6, vers 23. Tui lønnen og i synden djever deie, men nøygava Guds av et liv, og i Kristus Jesus, Herra okkar. Da Jesus møter Marte, da har han en samtale vi henne om oppreisningen. Til leser vi på Johannes kapittel 11, vers 25-26. Jesus sier vi Marte, jeg oppreisningen og løyve. Han, og jeg tror at jeg skal leve om han så dør. Og hvor han, og jeg lever og tror at jeg skal i alle æver ikke død. Tror du hes? Så la jeg sutt av det i jokken skriftene, at da skriften vender seg til okken, så det personligt. Jesus sier vi Marte, tror du av meg? Eller tror du hesson? Hon svarer Jesus, ja, Herre, jeg tryggve. Ja, du Kristus, sånn Guds, han som skal komme i heimen. Martha tro. Spurninger tror du av Jesus? Det en personlig spurning. Og det bare du som kan svære for det. Men hvordan himmelen? Himmelen ikke bare glaslig. Himmelen ikke fullkommen. Åndens synd i himmelen. Vi leser her i Åpenberingen kapittel 21 og vers 22. Ikke åreit skal komme inn i han,
og ungen som gjør det, og i virus stykkeligt etla gonger vi lik. Vi kunne faktisk slett ikke uimynda okkon hvordan godt og fullkomlig alt verer i himmelen. Tog jeg synden hever avvirka alt av jøren. Og løyvi av jøren det eneste som vi kjenner til. Vi opplever hver eneste av det klanter, sjuk, krutsk, mår, einsem, vognbrott, strøy, bert for at nevna nøkker døm. Vi leser i Hebreerbrevet kapittel 12 om syndena som avvirkar okkon kvann det. Men så leser vi dette. Lete til eisen okkon hver deg, okkon som bøttgods, okkon som kjenner Herren Jesus som okkara personliga frelsara. Lete til eisen okkon ta vi til hava så størst skudj. Jeg vittner rundt om okkon, letja av okkon alt det og i tynger og syndena som hongur så først oppi ui okkon. Og vi tål renna skai okkon fyrir seg. Vi ikke fullkomne her. Men frelsar okkon, frelsar okkara, han fullkomne. Men tar vi komma heim i himmelen, blir vi eisne fullkomne. Første Johannes brev kapittel 3 vers 2. Da sier han, tid elska. Nå vi bøtten Guds. Da sier han til okkon som bøtten Guds. Nå til bøtten Guds, og ikke åpenbæra enn hva vi skulle være. Vi vita at høy han åpenbærast, skulle vi være håneløyk, tog vi skulle suttje han som han Det var underfullt. Jeg suttje han, okkara frelsara, som han Ein spurninger som vi ofta høyra eller få hese spurningeren. For vi kjenna kon annan atr i himmelen. For vi kjenna kon annan atr i himmelen. Ja. Vi leser i Matteus kapittel 8, vers 11. Men jeg sier til kon, mange skulle komme estan etter og vestan etter, og sida til bors, vi Abraham, Isaac og Jakob og rujtje himmelrujtjes. Her stod jeg vidt at Abraham, som levde flere 100 år før til at Kristus kom, var enn kjenter som Abraham. Hese menn var ikke avkjennelige, men kjenter som Abraham, Isak og Jakob. Og ta vi suttja etter lese om her i Matteus kapittel 16, da Jesus ombrøytest av fjallene. Og lærersveinene Peter, Jakob og Johannes sammen med Jesus i fjallene og møta Moses, som var færen bort av hjørne 1500 år før til. Da kjenner han atter. Og navnet hans var ikke brøtt. Jesus sier i åpenbærings kapittel 3 vers 5, «Tann, vi sikrar, skal såleis være leden med kvitt klei. Og jeg skal ikke stryka navn hans ut ur bok løvsins. Jeg skal kjennast vid navn hans,
för färre møgnon og for englon hansara. Vi færre hava nøvn i himle. Vi vil kjent og vi får kjenne på en annan atter. Skal jeg tega saman om? Nå tar vi til å ha hukt etter hvordan hesen fantastiske stavren gleder vi okkon så å komme her. Kunne vi være helt sikre i at vi enda her? Til å huksa kanska jeg vil omgå det noe over etla gå til å sleppa til himmels. Og det sannhet. Du omgå det noe over etla gå til å komme inn i hentan fullkomna og fantastiska steg himmel. Ofta når hugsa vi at gjør okkar en vaskal, etla vekt. Vi at her gau gjernar, meira enn der rinko, så stender kanskje ikkje så illa til. Men så leis sier årgods ikkje at det Gauar og ringar gjerer opp vi ikkje hver er. Bare ein synd, anna kvart vi hugsa hana, eller gjer hana, nok til at vi ikkje slipper inn i himmel. Men den gledelige verleidjen at Jesus kan rensa det i blåe synen. Han kan rensa det for allare synd. Bæði fra syndene i forstøyene, og i nutøyene, og i framtøyene. Og to være fullkomlige regner eller regn, og slipper inn i himmelen at byggva og i allar æver. Amen.